heter Knut Veding, skipsfører på redningsskøyta Horn Flyer. I dag så skal vi ha med Hans Majestet på en tur. Vi starter på Skjærhallen. Vi har også med Andrea Bakstrøm, som vi plukket opp i en aksjon ute i sekken, hvor vi også skal gå. Og vi vil gå litt rundt noen av øyene i skjærgården her, før vi tilbake igjen på Skjærhallen. Jeg heter Andrea, og for noen år siden så var jeg med en båtulykke på Hvaler og ble reddet av redningsmannskapet på denne båten. Vi fikk motorstopp og båten gikk rundt, og i dag så har jeg fått lov til å være med og møte kongen og fortelle historien min til han, og om jobben, den gode jobben redningsselskapet gjorde da de reddet meg.